midt på dagen. Hallo og hjertelig velkommen til oss her i Visjon Norge, midt på dagen. Klokka har blitt 12:00 slagen, og jeg er her med min gode venn og tekniker Nick, og vi skal hjelpe dere å holde dere oppdatert gjennom disse to timene som ligger foran oss nå. Spennende gjester kommer i studio, og aller først ut så har vi et herlig gjensyn med Konrad Myrland, leder for MIF Norge. Vi må holde oss oppdatert hva som skjer om Israel om dagen, og vi må få de riktige nyhetene. I tillegg så skal vi snakke med Øyvind, eller jeg da. Jeg sier vi, det er bare sånn vane eller uvane jeg har. Jeg sier vi, det er kanskje fordi at jeg kjenner at jeg ikke er alene. Både så er Nick her, men den hellige ånd er med, og Jesus og Gud er også med. Så egentlig så er vi fem her i studio i dag. Og det, du er heller ikke alene. Hjemme hos deg så er du ikke bare deg, men du er også Gud, Jesus og den hellige ånd. Så dere er i hvert fall fire om du sitter ved kjøkkenbordet alene, eller i stua di og ser på sofaen din, eller i godstolen. Jeg håper du tar deg noe godt å drikke. Selv så har jeg blandet meg et glass med sitronvann. Det er veldig sunt å starte med det på morgenen. God helse til deg og meg. Ja, og videre skal jeg bare si at jeg skal snakke med en hyggelig og fin fyr som heter Øyvind Kjærland Svensen. Og hvis vi går til webben vår, dere vet jo at vi har en hjemmeside her på Visjon Norge, og den, når man logger på visjonnorge.com, så ser den sånn ut. Det er det første man ser. Og der sitter også Håkon Fagervik. Men her skal vi se. Satt fri fra dragninger mot samme kjønn. I dag er han gift. Dette er altså Øyvind Kjærland Svensen. Og han kommer i studio i dag og skal fortelle om sin frelsesopplevelse. Og ja, det blir spennende. Jeg skal ikke røpe for mye. Men her er han altså med sin elskede kone. For et vakkert par, så herlig. Så dere kan bare glede dere til denne dagen. Satt fri fra dragninger mot samme kjønn. Altså, så det blir spennende å høre hans historie. Så jeg bare minner om at denne webben, som dere vet, hva er en webb? Det er jo hvor vi finner oss på internettet, rett og slett. Så på denne webben så kan du finne veldig mye bra. I tillegg så skal jeg snakke med en prest, nærmere bestemt Jan Bygstad. Han er prest i Delk i Bergen, også en herlig fyr. Så i dag blir det en mannsdominert sending, dere. Og så skal jeg prøve, vi prøver alt vi kan, å få med oss Håkon Sengsvold, leder for Israel-kanalen. Han har reist til Israel og er der nede nå for første gang på, hvor mange måneder har det blitt nå? November, desember, januar, februar, 4 måneder siden denne massakren som Hamas utførte mot sivilbefolkningen i Israel den 7. oktober. Så da var jo Håkon og reisegruppen fra Visjon Norge, de var der nede. De hadde akkurat feiret løvhyttefesten og skulle ha et par dager i Netanya, i badebyen der. Det ble ikke noe særlig bading, fordi de måtte holde seg inne og i bomberommene, fordi da var dette et faktum. Denne terroristorganisasjonen Hamas hadde invadert landet Israel. Men i alle fall, jeg har en spennende sending fremfor deg og meg. Og i tillegg nå så har jeg tenkt å spille en ny sang som jeg kom over i morges. Og den heter Face of the Father, og det er en gruppe med 3 unge menn, One Common. Den er jo på engelsk, men den var altså så fin, så melodiøs og fin. Og de synger om å søke Herrens ansikt i alle ting, og at Herren er rundt oss, over oss, under oss, på stranda, hvor vi enn ferdes. Så vær så god, kos deg med denne nye sangen, og så ses vi om litt. Ja, for en herlig sang. Sons and daughters look no further. Sønner og døtre, dere trenger ikke å se lengre. Dere kan bare se rundt dere, og så ser dere Guds herlighet akkurat der hvor dere står. Dere, jeg har jo planlagt en quiz for dere, et quiz-spørsmål, og denne gangen så lyder spørsmålet som følger. I hvilken elv døpte Johannes?
I hvilken elv døpte Johannes? Så døperen Johannes, han kjenner dere godt, og dere vet kanskje hvor han opererte, og litt om hans virke, og hva han kom for å si og gjøre, og hvem han var sønn til. Hvis ikke, så er det på tide å friske opp den kunnskapen. Uansett, vet du svaret på spørsmålet, så sender du det til 2210 med kodord MPD. Svaret på spørsmålet altså, og ditt navn og din adresse, slik at vi får sendt deg denne herlige boken, Den hellige ånd i vår tid. Og den er skrevet av Sten Sørensen og Jarle Valdemar. Og litt kort om de to forfatterne, synes jeg vi skal lese om. Jarle Valdemar er jo pastor i Philadelphia-kirken her i Drammen. Hovedpastor altså, og har skrevet 40 bøker, deriblant studienotatene i Hverdagsbibelen Plus. Han brenner for å gjøre Guds ord og evangeliet tilgjengelig for dagens mennesker. Hans livsnære forkynnelse av tro har vært til inspirasjon og oppmuntring for mange. Jarle Valdemar er teolog og pedagog. Og så er det Sten Sørensen altså. Han har vært pastor i en rekke kirker i Norge. Han stortrives som predikant, noe han har vært siden han var 17 år. Og ofte har han med seg en god historie på talerstolen. Sørensen har lang fartstid i ulike oppgaver i Kristen Norge. Han er også forfatter og en del av bibelredaksjonen i Bibelforlaget. Sten Sørensen har en 4-årig utdannelse ved Baptistenes teologiske seminar. Og litt kort om også hva denne boken handler om. Jeg synes jeg skal ta meg bryet og lese, eller ta meg tiden da, til å lese bak på boken. I løpet av de siste 10 årene kan det se ut som lengselen og tørsten etter mer av den hellige ånd har stilnet. Det kan virke som om våre kirker har blitt mer åndsfattige. Stemmer det at forkynnelsen rundt den hellige ånds nærvær, kraft og fylde er svekket? Er det slik at erfaringen med den hellige ånd er blitt byttet ut med kulturrelevante kirker? Den hellige ånd er gitt som vår trøster, advokat, rådgiver og hjelper. Hans fylde og tilstedeværelse er gitt for å styrke de troende. Hvordan ser dette ut i praksis, står det her bak på denne boken. Og boken tar opp temaer som å være kulturrelevant og åpen for den hellige ånd, åndens frukt og åndens gaver, åndsdåp og åndsfylde og tungetale er et punkt, Den hellige ånd i det alminnelige og nøkler fra pinsevekkelsens historie. Så altså denne boken, Den hellige ånd i vår tid, vil du vinne den, så må du kunne svare på hvor Johannes døperen døpte. Og da sender du til 2210 og kodord MPD, ditt svar, mellomrom, ditt svar og navnet ditt og adressen din. Så kan du være med i trekningen av denne flotte boken. Vi går videre med en ny sang, og da er vi jo snart i gang med Konrad Myrland, så da tenkte jeg vi skulle gå til jødiske sangere, Joshua Aaron og Aaron Schust, og de synger «Let us go to the mountain of the Lord», «La oss dra til Herrens berg». Ja, det var Joshua Aaron det, og Aaron Schust, «Mountain of the Lord». Og da er jeg så heldig å ha med meg Konrad Myrland nok en gang i studio her, og det er vi helt avhengig av, pleier jeg å si, fordi vi trenger å få riktige nyheter om Israel. Hjertelig velkommen til deg, Konrad, leder for MIF Norge med Israel for fred. Flotte greier. Du har vært ute og reist litt nå. Hva er det som pågår hos dere nå, siste nytt? MIF-nytt. Ja, de siste ukene har vi jo i en rekke norske byer vist denne dokumentarfilmen om det som skjedde på musikkfestivalen den 7. oktober, der 360 israelere ble massakrert. Og det er en film som gjør sterke inntrykk. Jeg selv viste den fram i forbindelse med et møte i Haugesund sist torsdag, og så har vi da også i denne uken hatt rundreise med to israelske ungdommer som har fortalt om sine opplevelser. En av dem har jo vært soldat nå inne på Gazastripen i flere måneder under krigen. Hun andre er israelsk druser, altså en del av en liten minoritet i Israel, men hun jobber for det israelske utenriksdepartementet. Veldig dyktige folk. Nå i helgen så skal de snakke til unge Israel-venner. Vi har en egen konferanse for det i Oslo, der jeg også selv skal delta. Så det skjer veldig mye. Sånn at disse møtene,
der vi har vist fram filmen, det har jo strømmet til folk rekord stort antall, så den har jo sett av mange. Lokalene har stort sett vært sprengt, og vi har en ekstra visning i Oslo nå på søndag klokken 12, der det både blir visning av filmen og en spesiell gjest som vi ikke kan kunngjøre. Så det er en utrolig bra mulighet for alle som er i Østlandsområdet. Den vises på Scandic Fornebu, og hvis man går inn på mif.no så finner man da lenke hvor man kan bestille billett. Der har vi rett og slett krevet billettbestilling på forhånd for at folk ikke skal bli skuffet av at de ikke får plass. Da vet vi at vi ikke selger inn for mange. Så er det siste mulighet til å se den filmen? Nei, det kommer også, den vil bli vist også i andre byer i ukene som kommer, så det kan man også finne inne på møteoversikten på mif.no. Så bra. Men i Oslo blir det nok den siste muligheten. Nettopp. Så det er igjen på Scandic Fornebu klokken 12 på søndag. Riktig, så bra. Fordi det var en film som NRK ikke ville ha noe med å gjøre, ville ja, ikke kjøpe den. Ja, det er jo det som er så pinlig, og flere kontakter meg nå etter at de har sett filmen og sier, hvorfor kunne ikke NRK vise dette? Dette er jo bilder som NRK viser hver dag fra Gaza, der de da blurrer ut bilder av døde. Og det er akkurat det samme har dokumentfilmskaperne gjort i denne filmen fra Israel. Men NRK sa jo både at det var for sterke bilder, og så sa de at dette har vi dekket så mye i den løpende nyhetsdekningen. Men det hindrer jo ikke NRK fra å kjøpe inn masse anti-israelske dokumentarer hele tiden. Så skjer det jo også veldig mye på det politiske. Denne uken var det jo et masse forslag fra Venstre-opposisjonen på Stortinget til å innføre ulike sanksjoner mot Israel. Det ble jo da nedstemt av høyresiden og av Arbeiderpartiet, og Senterpartiet vel. Men problemet er jo at regjeringen har en så utrolig fiendtlig retorikk mot Israel. Og senest i forgår så meldte de da at de skal gi 275 millioner kroner til denne FN-organisasjonen UNRWA. Sånn at det er nærmere 20 land ellers i verden. Våre naboland, USA, Storbritannia, Tyskland, Frankrike, alle disse har trukket seg fra å finansiere UNRWA etter at det kom fram hvordan ansatte deltok i 7. oktober-massakren. Flere av dem. Og et stort antall av dem er medlemmer av Hamas og Islamsk Jihad, og enda flere er støttespillere av Hamas, av de ansatte i FN-organisasjonen. Og likevel så blar den norske regjeringen opp 275 millioner kroner av våre penger og gir dem til dem. Så det er så dypt alvorlig som det går an. Og dette, MIF sendte et brev til utenriksministeren i slutten av januar, der vi påpekte nettopp en del av disse punktene. Og vi har jo sagt i årevis, vi har også kritisert Erna Solberg-regjeringen for å ha gitt penger til UNRWA. Fordi at det hele, en ting er terrorkoblingen, en andre ting er at hele innretningen på organisasjonen handler om at de kjemper for palestinernes såkalte rett til å vende tilbake inn i Israel. 7 millioner palestinere skal flytte inn i Israel, og da forsvinner verdens eneste jødiske stat, og så blir det arabisk stat nummer 23 og muslimsk stat nummer 58. Og det mener jo vi er dypt urettferdig, men Norge, den norske regjeringen, Espen Barth Eide, gjør altså dette, til tross for at de vet dette, så sier de ja, men det er krise på Gaza nå, ja, det er jo sant, og ingen kan hjelpe de bedre enn UNRWA, men det er ikke sant. Det er mange andre organisasjoner som kan bistå med støttearbeid uten, men Norge insisterer på å bruke denne korrupte organisasjonen med koblinger til Hamas, så det er sprøtt. Veldig sprøtt. Du, føler du noen ganger at du er nesten som Johannes Døperen, at det er en røst som roper i ødemarken? Altså, hvordan er det du klarer å stå i dette kontekstet? Ja, altså, man kan jo
Man kan jo føle seg litt alene i den norske andedammen, selv om vi har jo mange som støtter oss. Nå har vi 14 000 medlemmer og mange flere som støtter saken, men det er jo en oppmuntring å se at andre land gjør det riktig. Andre land sier stopp, dette må vi se på, ikke sant? Sånn at det er bare trist rett og slett å se hvordan Norge legger seg på en så fiendtlig linje til Israel. Og det som dette medvirker er jo at Norge kommer til å miste enhver rolle på Gazastripen, sant? Norge kommer ikke til å få en rolle når Gaza skal gjenoppbygges, fordi at Norge har vist seg tilliten så lite verdig. Så har jeg sendt spørsmål til utenriksministeren, fordi at situasjonen i nord er jo enda mer alvorlig enn i Gaza egentlig. Når som helst kan det bryte ut krig med Hezbollah, og den krigen kommer til å bli 10 ganger verre enn det som er på Gazastripen. Og for der har Hezbollah 150 000 raketter som peker inn mot Israel. Og det er jo et stort brudd på FN-resolusjon 1701 som ble vedtatt i 2006. Så sendte jeg spørsmål til utenriksministeren. Hvorfor påpeker dere ikke det? Og så sier han ja, vi har påpekt det i noen møter i New York da Norge var medlem av FN-sikkerhetsråd for noen år siden. Så. Men de er ikke ute offentlig og sier nå må Hezbollah trekke seg tilbake. Det er det som er veien til at vi kan forhindre en krig. Israel kan ikke leve med at de har titusenvis av soldater som når som helst kan rykke inn i Israel og gjenta angrep som er verre enn 7. oktober-massakren. Men de er så forsiktige, vet du sant? Han svarer meg så forsiktig at begge parter må oppfylle forpliktelsene sine og sånn. Men det er jo Hezbollah som bryter avtalen, og Libanon bryter avtalen. Libanon forplikter seg til og lovte at de skulle ikke la våpen strømme inn over grensene, men våpen har strømmet inn over grensene. Så det er det Israel sier nå, med håp i det lengste at diplomatisk press skal få Hezbollah vekk fra grensen. Hvis det ikke skjer, så må vi rydde opp selv. Så her kunne Norge hatt en konstruktiv rolle, ikke sant? Med å bygge et internasjonalt press mot Libanon, mot Iran. I stedet for så stiller Espen Barth Eide seg opp i Davos og smiler sammen med den iranske utenriksministeren. Og Iran, det kom heller ikke frem i Norge, men iranske grupper angriper amerikanske mål over hele Midtøsten i en enormt mye større grad enn før. Og likevel så takke Espen Barth Eide i Iran for deres rolle for å skape fred. Så det er mye som er fryktelig galt. Jeg tenker også litt, spole litt tilbake til, dere er jo rundt og reiser nå, det er mange som følger dere på sosiale medier og ser at dere er rundt og reiser nå med to unge israelere, som du var inne på. Og hva slags mottagelse har disse israelerne fått i Norge? Ja, av Israel-venner veldig god. Mange er veldig glad for de møtene og det dyktige folk som har fått til Norge. Men på onsdag, så, da de var i Bergen, da ble det motdemonstrasjon. Og MIF ble da anklaget for folkemord, og noen i Palestina-komiteen i Bergen har politianmeldt israelerne, og politianmeldt MIFs organisasjonssekretær Kjetil Ravn Hansen, som reiser rundt sammen med dem. Og det er jo helt sprøtt. Og jeg så bilder fra denne motdemonstrasjonen som de folka selv hadde publisert på nettet, og der står det noen med banner for maoisme. Ikke sant? Mao, som var ansvarlig for drap på 40-80 millioner mennesker. 40-80 millioner mennesker. Slike folk står og protesterer og sier at Israel begår folkemord på Gazastripen. Det er så sprøtt. Og dette hykleriet, det ser ikke. Det er så få i Norge som ser, hvorfor tok ikke journalistene, stilte spørsmål om dette? Hvorfor reagerer de norske biskopene, er opptatt med å reagere og kritisere kristensionister og advare mot kristensionister, i stedet for å advare mot de islamistene, radikale islamistene som er ute i norske gater og skikanere norske jøder og skikanere Israel-venner og lage et trusselbilde? Så det er så det er så mye utvikling nå som burde få alle
ikke bare venner av Israel, men venner av ytringsfrihet, venner av organisasjonsfrihet til å reagere. Sant? De prøvde å hindre oss i å ha et fredelig møte. Og de klarte det i første omgang. Vi hadde en avtale med en kino på Lagunen Storsenter, og senterledelsen lot seg presse, eller, sånn at de sa nei, fordi at MIF hadde et politisk arrangement. Men den samme senterledelsen hadde sagt ja til Palestina-komiteen i november. Oi. Men i løpet av noen dager så fikk MIF et annet lokal, og vi fikk avholdt møte, og det var rekordoppmøte. Vi har aldri hatt et så stort møte i Bergen tidligere. Så heldigvis så er det mange som forstår, men det, alt dette har skjedd bare denne siste uke, så det, det skjer veldig mye. Tydeligvis. Og Israel da, som land, hvordan er det går med Israel akkurat nå? Det kan jo virke ganske fredsommelig innad i landet, men... Ja, fortsatt så kommer det jo av og til sporadiske rakettangrep fra Gaza, og hele tiden er det kamper ved nordgrensen. Så det er fortsatt et stort antall israelere som er flyktninger internt i sitt eget land. Men israelerne står fortsatt i stor grad veldig samlet i det at Hamas må knekkes. De kan ikke få lov til å bygge seg opp igjen på Gazastripen, og dermed det betyr at Israel må ha en sikkerhetskontroll i området. Men det er jo en enorm belastning for landet. Sant? De har mistet nå 230 soldater, cirka, og de har og den økonomiske kostnaden med krigen er jo enorm. De mister all turisme. Så, men til tross for prisen som de må betale, så er det en enorm enighet om at det er verdt. De har nå levd i mange år med at disse islamistiske terrorgruppene har bygd seg opp langs grensen, og det er israelerne enige om at det kan aldri skje igjen. Du, Konrad, dere har jo masse, som du sier, konferanser og samlinger rundt om i hvert fall landets største byer. Mm. Oslo, Bergen, Haugesund. Og denne filmen om Nova, altså det som skjedde på den musikkfestivalen, den fremvises fortsatt. Det er veldig bra. Mm. Og så skal dere også ha en konferanse i mai. Ja, i mai så har vi en konferanse som er vårt årlige landsmøte. Den kaller vi i år Nordic Israel Congress. Og en av talerne her, hun som vi ser på bildet her, Aviva Klumpas, hun har tidligere taleskriver for den israelske FN-ambassadøren, så hun har vært i New York og kjenner og har sett fra innsiden, bak kulissene, hvordan FN-systemet er urettferdig mot Israel. Og så er hun internasjonal ekspert i å få pro-israelsk budskap ut på sosiale medier. Så de to tingene skal hun snakke om. I tillegg så skal vi ha en panelsamtale med norske eksperter omkring folkeretten og krigen. Representant fra Israels ambassade kommer, og vi jobber også med andre foredragsholdere som vil bli kunngjort senere. Ja, jeg skal også si noe omkring en analyse som vi har gjort av norske skolebøker. Bare nå, for noen uker siden så leste jeg gjennom en skolebok som ble utgitt i 2021. Der, som har 7-8 sider om konflikten, men Hamas er ikke nevnt med et ord. Så det, Iran er ikke nevnt med et ord. Så da forstår vi hvor lite elevene lærer, egentlig. Så, da, ja. Så det kommer til å bli en veldig bra konferanse. Og vi kaller det Nordic Israel Congress, fordi vi ønsker jo, nå har MIF blitt en nordisk bevegelse, vi har stort arbeid i Danmark og Sverige, og vi ønsker å samle fra alle de nordiske landene. Så flott, og når og hvor? Ja, 10. til 12. mai på Scandic Fornebu, så det er et hotell der på Fornebu utenfor Oslo.
Så bra. Veldig bra. Så dere må bare begynne å planlegge, dere som er Israels venner, Israels interesserte, for her kan dere få veldig mye bra informasjon. Konrad, du er så hjertelig velkommen her hos oss, og vi er så glad for at du holder oss oppdatert på alle mulige måter, så vi kommer til å snakke mer med deg ved en senere anledning, men tusen, tusen hjertelig takk for at du holder den norske regjeringen i øra, og for den fantastiske jobben dere gjør, der hvor dere tar opp informasjonskampen. Kampen om informasjonen. Ja. Takk for at du kom her i midt på dagen hos oss. Takk. Flott altså, Konrad Myrland dere. MIF, vær med og be og hold de høyt. Hold armene deres høyt, akkurat som de måtte gjøre med Moses. De måtte holde armene hans høyt, sånn at han kunne fortsette kampen. Og med det så går vi videre, og så skal vi høre en sang av Levi Bergerud, Hos deg alene. Vær så god. Ja, vi er her midt på dagen, og jeg står her med en herlig gjest i studio. Og jeg er så heldig å ha fått besøk av Øyvind Kjærland Svensen. Hjertelig velkommen til deg, Øyvind. Takk. Du, vi er veldig spent på å høre din historie. Du har levd et spennende kristenliv. Du har vært masse ute og reist med ungdom i oppdrag. Og nå har du snart, bikker du, var det 69 år? Ja, ja, om et par uker. Ja, det skulle jeg aldri trodd, fordi så sprek en mann. Det skal man leite lenge etter. Ok. Så Øyvind Kjærland Svensen, du, som jeg innledet med, du har levd et spennende liv, men det har også vært et, hva skal jeg si, kanskje et torn i kjødet. Det har vært noe du har på en måte kjent på, som du har syntes har vært veldig skambelagt, som du er klar for å dele nå. Og det er vi veldig spent på å høre. Så bare hjertelig velkommen, og bare kjenn deg fri til å dele hva du kjenner er på ditt hjerte, Øyvind. Ja. Det som motiverer meg til å dele dette, det er utifra det jeg har kjent gjennom så mange år, det har vært knyttet til skam, dette å ha hatt noen følelser i forhold til mitt eget kjønn, som jeg ikke har bedt om, og som jeg ikke har ønsket, og ikke vært stolt av. Og det startet, tror jeg, ganske tidlig i puberteten. Jeg var en som falt litt utenfor den tøffe gjengen, og passet liksom ikke helt inn, og var ikke noen idrettsmann, falt utenfor på fotballbanen, ble liksom ikke valgt når man skulle velge forskjellige lag i skolegården. Og jeg fikk et dårlig selvbilde og ble et mobboffer. Og så hadde jeg en far som gjorde så godt han kunne, men han uttrykte aldri at han var stolt av meg. Så jeg ble usikker på meg selv. Og etter hvert da, i tenårene, så ble jeg fascinert av disse litt tøffe gutta med muskler, og som hadde det jeg ikke hadde. Og så ble det erotisert, og etter hvert så kjente jeg en dragning. Men samtidig så var det jenter og etter hvert damer jeg ble forelsket i. Så det er ikke så sort-hvitt, dette landskapet. Men for meg så var dette noe veldig skambelagt, og som det tok tid før jeg i det hele tatt delte med noen. Det var kanskje noen få sjelesørgere og kristenledere, men det var veldig, satt veldig langt inne og skulle dele dette med noen som helst, nettopp fordi jeg visste ikke hvordan folk kom til å reagere. Og på den tiden så var det faktisk forbudt å leve ut seksualitet rettet mot eget kjønn. For dette var i begynnelsen av 70-tallet. Og først i 1973 ble den loven opphevet som sa at det var forbudt å ha seksuelt samkvem med eget kjønn. Og det ble feiret i fjor da. Da var det 50 år siden den loven ble opphevet. Så jeg levde liksom gjennom flere årtier og opplevd den utviklingen da, fra at det var forbudt å leve det ut, til i dag, hvor det har blitt en lov der det er forbudt å gi mennesker sjelesorg og hjelp til å ikke famne samkjønnstiltrekninga.
Så det har blitt en, vært en voldsom utvikling i dette landskapet. Du har jo blitt intervjuet av andre aviser, blant annet blader, og der har du på et tidspunkt har du sagt at du er villig til å gå i fengsel for fordi det har betydd veldig mye for deg, dette med forbønn og dette med sjelesorg, å få den hjelpen gjennom en gruppe. Kan du ikke fortelle litt om ditt standpunkt til det? Ja, det er jo denne her såkalte konverteringsterapien, da, eller, som jeg tror veldig få vet hva de snakker om når de nevner denne. Men det, den mannsgruppa jeg har vært med i til helhet, vi møtes og deler liv med hverandre, hvordan livene våre er, og vi ber for hverandre. Og det er ikke noe mer skummelt enn det som skjer. Og hvis det er konverteringsterapi, det er jo alt som skjer i bibelgrupper og husfellesskap, konverteringsterapi. Så jeg tror det er liksom, man har puttet veldig mye følelser på dette, og så vet de færreste hva de snakker om. Men denne loven er jo da blitt innført. Og da har jeg sagt at da er jeg villig til å synliggjøre galskapen i denne loven ved å gå i fengsel, om så skulle være. Men jeg tviler jo på at pastorer, prester og sjelesørgere kommer foran kriminelle i soningskøen. Men hvem vet? Ja, det er jo, som du sier, vært en markant utvikling. Altså fra den ene siden så har det ikke vært lov til å leve ut homofilt samliv. Og du sa jo på et tidspunkt at det har beskyttet deg. Når den loven var der, så beskyttet det deg mot å ta et standpunkt til å leve ut et homofilt samliv. Ja, da var jeg der. Såpass ung, men det var mer sånn at den kunne beskytte folk. Altså, ja. Det var ikke noe sånn veldig åpen for å kunne gjøre det. Og det er jo ikke, jeg ønsker meg jo ikke tilbake til sånn det var den gangen. Folk må få lov til å ha frihet til å leve sånn som de ønsker. Men jeg ønsker også en frihet til å leve sånn som jeg opplever av rett i forhold til Guds ord. Mm. Og det er ikke alltid like enkelt nå, fordi mitt standpunkt og mitt vitnesbyrd og mitt liv kan virke krenkende på andre som har valgt noe annet. Derfor så den røsten min som har blitt holdt nede fordi jeg har kjent på skam store deler av livet, og nå har jeg løftet den stemmen, men den er ikke nødvendigvis ønsket, fordi mitt vitnesbyrd og mitt budskap kan virke krenkende på andre. Og det ønsker jeg jo ikke, men det er bare faktum, sånn er det. Mm. Og hva er ditt standpunkt i forhold til ditt liv nå, Øyvind? For meg så har jo livet mitt har jo vært et spennende og godt liv. Jeg er utdannet sykepleier og diakon. Jeg har vært ute i misjon med både Mercy Ships og Hospitalskip og ungdom i oppdrag. Og jeg har opplevd og fått lov til å investere, hvis man kan si det sånn, mitt engasjement overfor mennesker som er i tøffe livssituasjoner. Og jeg har opplevd så mye spennende å kunne ha fortsatt leve det livet og i sølibat. Fordi jeg har vært helt klar på at Bibelen er tydelig på at seksualiteten er mellom en mann og en kvinne som har gitt seg til hverandre for et livslangt forhold. Derfor har ikke det har ikke vært liksom noe å lure på. Selvfølgelig har det vært fristelser. Jeg vet en god del om hva det vil si å fornekte seg selv. Men jeg har opplevd så mye av Guds nåde, så mye av hans hjelp inn i dette, så jeg ikke har havnet ut i pornografi og gått en helt annen retning. Wow. Det er jo kjempesterkt å høre at du har jo tatt en bestemmelse for livet ditt. Før så levde du i sølibat, men nå har du jo giftet deg med en vakker kvinne. Hva var det som ledet deg til henne?
Jeg tror det er liksom Guds timing. Jeg tror vi er så frimodige som å si at det står et vers i Bibelen, søk først Guds rike og hans rettferdighet, så skal dere få alt det andre i tillegg. Og jeg tror sånn har livet mitt vært. Og det har vært et godt liv. Men så far at nå, i rimelig høy alder da, så skulle jeg få en kvinne som har vært den største gave jeg har fått i livet, Gunnhild. Og ingen av oss har vært gift eller vært i lange forhold før vi traff hverandre. Og da vi gifta oss, så var jeg 63 år, Gunnhild var 59 år, og det var fest. Og jeg tok henne opp i armene og danset med henne nedover i armene, nedover kirkegulvet, og det var gledens dag. Det var absolutt gledens dag. Og det har fortsatt vært en stor glede, og vi får leve livet som ektefeller og nyte alle ekteskapets gleder. Gud er god. Amen. Du, Øyvind, jeg vil litt tilbake til det farsbildet. Fordi det kan jo ha blitt, hva skal jeg si, et farsbilde er veldig viktig å ha for en ung gutt som vokser opp. Og når det kanskje ikke, det er ikke alltid man har den gode koblingen med sin biologiske pappa, kan man si. Selv om, som du sier, han prøvde å gjøre så godt han kunne under de forholdene han levde i. Kan du ikke fortelle litt om hvordan du har møtt Gud som far? Det gjør jeg veldig gjerne. Jeg søkte å få en type bekreftelse av min jordiske far, som han ikke var i stand til å få, kanskje fordi han ikke selv hadde mottatt det. Så derfor ble det litt slitsomt og litt anspent, det forholdet mellom far og meg, i ganske lang periode. Men så fikk jeg se, nærmest som en sånn åpenbaring mer og mer, at ja, men det Jesus kom, det var jo å åpne veien hjem igjen til vår himmelske far, der vi er skapt til å leve, alle mennesker, som sønner og døtre. Og få lov til å krype opp på fars fang og innta vår plass der. Vi har en plass i fars hjerte. Det er et rom, et sted som er forberedt for hver og en av oss der hos vår himmelske far. Og når jeg mer og mer så at, ja, men det er jo dette. Det er jo der jeg er skapt til å leve, som en sønn av min himmelske far. Og han bekreftet meg, og han ga meg alt det jeg trengte å få, som jeg ikke hadde fått fra min jordiske far. Og han elsker jo oss sønder og sammen. Så jeg tror min jordiske far merket det. Og da ble det egentlig litt mer avslappet for han. Jeg så ikke til min jordiske far for å få den bekreftelsen lenger. Den hadde jeg allerede fått nå av min himmelske far. Så det gjorde at forholdet mellom min jordiske far og meg ble bedre og varmere med årene, de siste årene av hans liv. Så, og det er jo vandringen med far i dette landskapet også, der han bekreftet meg som sønn først og fremst, men som mann og som kriger. Øyvind betyr lystig krigsmann eller stridsmann. Og det tok over 50 år før jeg kom i kontakt med den biten av meg. Så jeg kjenner den vandringen sammen med far, og også medvandrere som går den samme veien, det har vært så viktig for at jeg i dag får lov til å stå her og kjenne meg som en oppreist, trygg mann som vet hvem jeg er, og som er klar for å ta en kamp. Og det er kjent at det å være en varsler, om det har vært ting som har skjedd i forskjellige sammenheng, i jobb eller i menighet eller hva det måtte være, da er jeg en som løfter røsten og sier ifra. Og for meg er det en sånn bekreftelse, et uttrykk for at det far har gjort, det har gått dypt.
Jeg er ikke lenger jeg har ikke lenger en identitet som et mobbeoffer eller en chicken. Jeg er en som er oppreist og som er klar for å ta en kamp i møte med urettferdighet. Så flott. Vi skal absolutt høre mer fra denne flotte mannen, men aller først så skal vi få en sang av Philadelphia Lovsang. Lov Herren min sjel. Vær så god, hør på denne. Det var Philadelphia Lovsang det, med Lov Herren min sjel. Og jeg står her med en flott mann som heter Øyvind, med I. Øyvind med I. Og du forteller så fint at du har opplevd Guds farshjerte, eller Gud som far. Og det synes jeg er veldig fint. Det er jo for oss alle. Det var jo det Jesus kom for å gjøre. Ta oss hjem igjen til far. Og så har det på en måte blitt en sånn litt sånn skjult ting. Altså, alle vet jo om det, og det, de er jo ikke uenige i det. Men det å virkelig ha kommet hjem og kjenne at jeg er en sønn, jeg er... Oi, skal du begynne på nytt? Nei, da, det går helt bra. Går det greit? Ok. Det går ikke det da, jo. Det å virkelig leve ut fra det stedet som en sønn, det har jo gitt meg et helt annet ståsted, et helt annet sted å leve mitt kristenliv enn å være en tjener. Jeg tror de aller fleste har en identitet av å være en tjener. Du blir frelst for å bli en god kristen tjener som skal stå på hjemme, ute. Helt greit, altså, om du når veggen en gang eller to, så får du karve deg opp, og så får du fortsette. Men hva for et gudsbilde er det etterlater til de som står omkring? Altså, en sånn Gud er ikke veldig attraktiv. Jeg tror hans hjerte er så annerledes enn det vi kanskje ofte har sett, og det vi har formidlet. Fordi han spør etter sønnen og datteren. Og nå tror jeg det er en tid og sønnen og døtteren å få komme hjem. Bare få lov til å falle til ro i fars fallen, og få lov til å bli elsket, få oppleve legedom på dypet, og bli satt i stand til å være formidlere av hans kjærlighet ut i den verden som faller mer og mer av hengslene. Det beste stedet jeg kan formidle dette er til gutta på fengselet. Når jeg formidler Guds fars hjerte til dem, så blir hele det rommet på fengselet som en hellig katedral. Og det er et sånt Guds nærvær som ikke jeg kjenner noe annet sted. Akkurat som at Jesus trives der, blant de sønderbrutte, de som erkjenner at jeg har ikke fiksa livet mitt. For der kan han komme til. De vellykkede, de som fikser livet sitt, der får han ikke komme til. Men det er vi som erkjenner at livet har vært utfordrende. Det er områder på livet. Og hos meg så var jo det dette området med samkjønnstiltrekning. Det var jo der jeg trengte han. Mer enn noe annet sted. Og det er der jeg har opplevd at det som for meg var den dypeste smerte, det er nå blitt vendt til det gode. Så at jeg kan stå her nå og forhåpentligvis være til oppmuntring for noen av dere som sitter og ser på hjemme, og si at du skal slippe å stå i den kampen. Det er ikke ment at du skal stå i den kampen alene. Du trenger et fellesskap, du trenger noen å dele dette med. Og det er det jeg har fått de siste 20-25 årene, etter å ha levd i veldig mange år alene. Og det er tøft. Men så har du fått, ikke sant? Og så har du virkelig nytt god frihet gjennom det fellesskapet til helhet. Og også så er du en stolt bærer av den t-skjorta Voices of the Silenced. Det må du fortelle litt mer om, Øyvind. Det er, man kan gå inn på nett og se hva det er. Vi er flere stykker, en god del fra forskjellige europeiske land, som deler vårt vitnesbyrd på dette området, hvor vi har gått en annen vei i det med samkjønnstiltrekninga. Og denne
disse vitnesbyrdene blir brukt rundt forbi på skole, høyskoler, forsamlinger i europeiske land. Og det er kalt Voices of the Silenced, stemmen til de som blir holdt i taushet. Fordi det har alltid vært i kirkens historie noen som har blitt puttet i taushet. Tidligere så var det kanskje de homofile, de som kjente på det. Nå er det kanskje de som kjenner på disse følelsene, men som ikke ønsker å famne det. Fordi våres vitnesbyrd er ikke ønsket og er ikke politisk korrekt. Men det er ikke jeg villig til å bøye meg for. Så bra. Så Voices of the Silence, det kan man gå inn og så høre flere av disse vitnesbyrdene. Og vi er et nettverk som møtes en gang i året, europeiske land, og støtter hverandre, også inn mot myndighetene, for å kunne ha frihet til å gi sjelesorg og hjelp til folk som vil gå en annen vei i dette landskapet. Og i seksuell brutthet kan jo få veldig mange forskjellige uttrykk. Vi har jo alle på et eller annet plan, så vi er jo brutte mennesker, vi er jo, bærer jo preg av denne verdens brutthet, og også på det seksuelle plan på en eller annen måte, hvis folk er ærlige. Hvis folk er ærlige, det er nettopp det. Det er nettopp det. Der tror jeg det er mye tabubelagte områder, egentlig. Ja, ja. Øyvind, du har med deg to bøker her. Fortell om de. Hvordan skal vi... De kan du vise opp til... Det er to aktuelle bøker. Det ene er av Olof Eitzinger, en svensk teolog. Han går inn på dette området hvor det er jo egentlig en minoritet av de homofile og lesbiske og transe som har fått veldig stort rom. Og som har satt agendaen selv overfor de folkevalgte, hva som skal være det politisk korrekte. Så boken da er blitt kalt Når minoriteten tar majoriteten som gissel. En sterk bok. Det er verdt å lese, og den er tynn og enkel. En litt tykkere bok som kan mer brukes som en oppslagsbok, den er rykende fersk. Den er skrevet av en Bjarte Sanne, psykiater, barnepsykiater. Han har hatt flere år i ungdom i oppdrag, blant annet i Sør-Amerika. Og han har skrevet denne boken Sprukne brønner. Og han tar for seg darwinisme og postmodernisme i et bibelsk perspektiv. Og dette, han setter fingeren på veldig mye av det som skjer nå. Og det som har blitt liksom tatt inn som sannhet, som egentlig har veldig tynn dokumentasjon, både forskningsmessig og på annen måte. Så denne her er gitt ut på Prokla Media, Ungdom i opplag sitt forlag, og kan skaffes der. Så bra, veldig bra. Du, Øyvind, vi var inne på det med at tiden har forandret seg så grassat de siste, ja, skal man si 50 årene. Før så hadde kanskje dine besteforeldre, og kanskje til og med foreldre, hadde en gudstro. Det var naturlig. Man ba kanskje for og velsignet maten og brød, og sanger på 17. mai, som man faktisk mente at Gud signer vårt dyre fedreland. Men vi lever i en tid nå som er full av usikkerhet og forvirring, og det er vanskelig å navigere i det samfunnet vi lever i nå. Hva tenker du at det er et tegn på, den tiden vi lever nå i? Jeg tror jo at det som skjer nå, det er jo allerede beskrevet. Hvis en tør å lese litt av det som står blant annet i åpenbaringsboka, så for å si det litt sleivete, jeg tror vi er i rute. Og det, hvis en leser litt, da, så ser en at det skal ikke bli noe enklere med tiden. Så hvis vi håper og tror at ting nå kommer til å bli lettere, så tror jeg vel ikke det. Og jeg tror at det kommer til å bli mer trøkk i forhold til de som virkelig ønsker å følge Jesus, koste hva det koste vil,
og vi vil trenge hverandre. Jeg tenker det kommer til å sprenge disse kirkeskillelinjene som vi har levd i under så lang tid. Vi vil komme til å trenge hverandre og stå sammen i en tid som kommer til å bli tøffere og tøffere, der det kommer til å koste noe å bekjenne Jesu navnet, både omfor nærmiljø, på jobb og ellers. Og vi kan risikere å bli fengslet, og det har aldri vært så mange martyrer noen gang som det er i dag. Norsk media nevner det nesten ikke. Hvem har sagt at ikke det kan bli den virkeligheten som vi også må face i Norge nå? Men vi har levd i et sånn luksus, vi har levd sånn, nesten sånn unntakstilstander i forhold til det Bibelen beskriver, at vi må gjøre regning med forfølgelse for den som elsker Jesus. Den vil bli forfulgt. Men jeg har levd i en sånn greie at jeg trodde at jeg skulle bli tatt imot. Og en gang, det er ikke så ofte jeg opplever at Gud har talt veldig sånn tydelig til meg, men en gang så opplevde jeg det når jeg hadde blitt behandlet, synes jeg da, urettferdig av arbeidsgiver en gang. Og så drev jeg surmula litt og syntes dette var urettferdig. Så var det akkurat som Gud sa, så du trodde at du skulle bli rettferdig behandlet i denne verden, du da, Øyvind? Så tenkte jeg, oi. Så var det akkurat som han viste min oppmerksomhet til Jesus og det som skjedde med ham. Hvor mye rettferdig var det? Og da tenkte jeg, ok, han forbereder meg på at det kan bli tøffere tider. Vi er ikke blitt lovet at vi skal møte rettferdighet og goodwill hvis vi er tydelige og står opp for Jesus. Men det må være med fars hjerte, det må være med et varmt hjerte som favner de som sliter, og at vi ikke kommer med fordømmelse, for det er ikke vår oppgave. Men vi skal vise til han som elsker uforbeholdent. Amen. Utrolig fint å høre Øyvind Kjærland Svendsen. En fin sønn og et godt vitne for sannheten, vil jeg jo si. Det er veldig hyggelig å ha truffet deg og blitt litt kjent med deg. Og jeg bare ønsker deg masse styrke på den veien som du skal gå, og den veien som du allerede går. Og tusen hjertelig takk for at du kom her i Midt på dagen i dag og delte frimodig ditt sterke vitnesbyrd og forhold til Jesus. Takk skal du ha, Øyvind. Takk skal du ha, Li. Fint å være her. Ja, herlig å høre en mann som vandrer med Gud. Og ja, Øyvind var inne på det, han. Koste hva det koste vil jeg følge etter Jesus. Og da tenker jeg vi kan spille den sangen, ja. Koste hva det vil, med Svein Jonsen. Vær så god. Og da har jeg den glede og ære av å ønske velkommen til dagens neste gjest. Hjertelig, hjertelig velkommen til deg, Jan Bygstad. Tusen takk for det. Det er hyggelig å få være med. Ja, så flott. Og det er sikkert mange som lurer på hvem du er, en herlig bergenser i beste alder. Aller først så må jeg si at jeg hørte deg holde en tale, eller appell kanskje, til oss på en konferanse som var i 2023, som het Disippel 2023, som mor, far, barn Øyvind Benestad var med på å holde i Oslo. Og da ble jeg så glad, fordi da så jeg en herlig prest som sto for det samme som en evangelisk kristen står for. Nettopp den sanne, den ekte sannheten om Guds ord. Og i en sekularisert tid som denne, så er det svært verdifullt. Og jeg tenker at det er så godt å stå sammen også på tvers av kirkesamfunn. Men aller først, hvem er Jan Bygstad? Jan Bygstad er prest i det evangelisk-lutherske kirkesamfunn. Det forkortes gjerne DELK, for de aller fleste tror jeg det er det navnet vi er kjent under. Og det er en liten evangelisk-luthersk kirke,
eldste lutherske frikirken i landet faktisk. Og jeg er da prest for menigheten lokalt her i Bergen, pluss to andre lokale menigheter som også ligger i nærheten av Bergen. Wow, så flott. Og litt sånn sosial statusbakgrunn pleier vi også å slenge med. Vel, jeg er gift med Elisabeth. Min hustru, hun er fra Danmark. Så har jeg to barn og tre barnebarn, hvis det har noen interesse. Ja, det er alltid morsomt å høre hvordan folk lever i denne reality-verden som vi lever i nå. Men du, Jan, jeg vet jo at du tidligere har vært prest i Den norske kirke. Og så lurer jeg jo på, hva var årsaken til at du gikk ut av presteskapet der? Det er riktig. Jeg var prest i Den norske kirke i 20 år. Gikk ut i år 2000, så det begynner jo å bli en stund siden. Og det som var grunnen til at vi forlot Den norske kirke, det var jo den læremessige utviklingen i kirken, som den gang slett ikke var kommet så langt som i dag. Men ut fra hvordan jeg kjente til dynamikken i det som skjedde i Den norske kirke, så var vi klar over at det bare var et tidsspørsmål før Den norske kirke helt ville forlate sitt grunnlag i Guds ord og i Bibelen. Så vi fant ikke noe grunnlag for å bli stående i Den norske kirke lenger, rett og slett. Og da tenker du spesielt på utviklingen av det med å vie samkjønnede og andre ting, ikke sant? Ja, det var jo slik at midt på 90-tallet så eksploderte den såkalte homofilisaken i Den norske kirke. Det begynte med at Rosemarie Köhn ble utnevnt til biskop i Hamar. Og hun, noe av det første hun gjorde da hun kom inn i det embetet, var jo å reise spørsmålet om å få Den norske kirke til å revurdere sitt gamle syn på både homofili og på ekteskap. Og dermed så begynte en snøball å rulle, som nok så fort kom til å bli fullstendig ødeleggende for utviklingen. I tillegg var det flere andre spørsmål som lå oppå dette, og som gjorde det at det for vår del ble helt umulig å bli stående i Den norske kirke. Så du tok bare hatten din og stille og rolig ruslet ut da, Jan? Ja, det skjedde jo samtidig med at jeg fikk kall til blant annet å bli lærer på Bibelskolen på Bildøy, som eies av Indremisjonsforbundet. Jeg kom til å være der i halv stilling i nesten 7 år. Men midt i denne perioden så ble det da slik at vi sammen med en gruppe andre dannet menigheten av Delk her i Bergen. Det hadde ikke tidligere vært en Delk-menighet i Bergensområdet, så vi gikk sammen om dette og ble tatt opp i kirkesamfunnet. Så jeg har vært prest i menigheten her nå i snart 22 år. Så flott, ja, tida flyr. Men du, Jan, hva er det som holder deg på sporet i forhold til ordet, for å stille det spørsmålet? Ja, det var et godt spørsmål. Bibelen er det som er fundamentet for alt annet, og det er også sånn at jeg må vel si at det er noe av min store kjærlighet. Det har sin grunn i at jeg allerede i ungdomsårene hadde en meget bestemt opplevelse som på en måte har sin parallell i Det nye testamentet. Du har i Lukas evangeliet, 24. kapittel, fortellingen om Emmausvandrerne, der Jesus lukker opp skriftene i Det gamle testamentet for disse to, og så får de se Jesus i skriftene.
Og så sies det om disse to at, eller de sier om seg selv, at brente ikke våre hjerter i oss da han opplot skriftene for oss på veien. Og nøyaktig det samme er det jeg har opplevd i tidlig ungdomsår. Skriftene ble lukket opp, og vi fikk se Jesus og se Kristi herlighet i skriftene. Og da er hemmeligheten den at skriften lukker opp sånn at vi får se vår Herre Jesus Kristus, og så går det samtidig motsatt vei at Jesus viser oss tilbake til skriftene. Så Jesus og den hellige skrift, det er to ting som henger uløselig sammen og ikke kan skilles ad. Så der er vel noe av min personlige historie i dette, tror jeg. Wow. Og Bibelen har du brukt som rettesnor hele ditt liv, eller, Jan? Bibelen er rettesnor og grunnvoll. Men poenget med Bibelen er jo at den ikke bare er så å si informasjonsgrunnlag og teoretisk grunnlag for troen. Bibelen er samtidig også et levende ord som har det med seg at ja, når du leser Bibelen, så er det dypest sett Bibelen som leser deg. I forhold til skriften så er det Gud som er aktiv og handler med oss i skriften. Det er ikke vi som er aktive i forhold til skriften. Så det betyr også helt konkret at skriften har det med seg at den setter oss på plass når vi arbeider med den. Og det at skriften på den måte gjør sin gjerning og arbeider med oss, det er grunnlaget for alt annet i kristent liv. Wow, det var veldig visdomsfullt sagt. Jan Bygstad, jeg tenker på den utviklingen som er i Norge i dag, hvordan noen mennesker, prester og andre lærere, bibellærere, kan misforstå teksten, fordi de har ikke det samme lyset over teksten. Det står jo tydelig flere steder i Bibelen, at blant annet at menn ikke skal ligge med menn. Hvordan ser du for deg den utviklingen av Norges land som vi er inne i nå? Nå er jeg ingen profet, men jeg tenker jo slik at det som sies om Israel i Det gamle testamentet, det er på mange måter forbildet for oss og det som vi ser og opplever i vår egen tid. Og så langt jeg kan se, så er den nærmeste parallellen til det vi står overfor i vår tid, det er det vi hører om profeten Jeremias og hans tid. Og der var situasjonen den at Jeremias var temmelig alene som den som forkynte Guds ord til folket, mens det var store skarer av det som kalles falske profeter. Og jeg tror det er nøyaktig det samme vi ser for våre øyne, og jeg tror også at denne utviklingen bare kommer til å fortsette. På en slik måte at Guds, vi før eller senere ender opp der hvor med det som vi hører nevnes i Samuels bok, at Guds ord var dyrt i de dager. Det kommer til å bli vanskeligere og vanskeligere å komme steder der Guds ord forkynnes klart og rent. Men du skal stå på din post, eller hva er dine fremtidsplaner, Jan? Tja, så mange planer har jeg ikke. Det er slik at jeg snart kommer til å gå av for aldersgrensen i min prestetjeneste, men jeg kommer nok fortsatt til å forkynne Guds ord der jeg blir invitert til det. Og jeg er så å si gift med Guds ord, og Guds ord er det som skal bli veien videre også i når jeg blir pensjonist, tenker jeg.
Amen, så flott. Du, et siste spørsmål. Er du også involvert i den konferansen som går av stabelen i Bergen midt i mars, som Øyvind Benestad er arrangør av? Det er nok ikke riktig at det er Øyvind Benestad som er arrangør der. Det er en lokal komité der jeg har vært initiativtager til denne. Men Øyvind er med som en av bidragsyterne og en av talerne under konferansen. Så det er en lokal styringsgruppe som står bak dette, der jeg er med i den, og også konferansen kommer jo til å gå i Betlehem i Bergen, og derfor er Betlehem også sterkt inne i arbeidet med forberedelsene til dette. Og helt kort, hva handler den konferansen om? Den har jo fått titelen eller overskriften «Disippelskap i en kjønnsforvirret tid». Den handler om å prøve å gi hjelp til Guds folk, både med tanke på å forstå hvilken gave det er Gud har gitt oss, med at han har skapt oss til mann og kvinne, at han har innstiftet ekteskapet, og at denne identiteten som er gitt oss i og med skapelsen, det er en god Guds gave som vi ikke kan bryte opp fra. Problemet med det som skjer på dette området i samfunnet vårt er jo at opprøret mot dette som vi kaller skaperordninger, det er dypest sett samtidig et opprør mot Gud som skaper. Og derfor er det dypt alvorlig når vi ser både at samfunnet beveger seg den veien som det nå gjør, samtidig som ikke bare den norske kirken, men det ser ut til flere frikirker etter hvert følger i fotsporene og åpner opp for å tillate det som Bibelen meget tydelig sier er i strid med Guds ord og med Guds vilje. Ja, sånn helt på tampen, Jan Bygstad, har du noen oppmuntrende ord til folk som ser på dette intervjuet og tenker, uff, nå ser det mørkt ut fremover? Da skal vi gjøre sånn som Jesus sier i Lukas evangeliets 21. kapittel. Når dere ser alt dette skje, da løft deres hode, for deres forløsning stunder til. Det har ofte vært slik gjennom kirkens historie at man har stått oppe i mørke og meget vanskelige tider. For min egen del tror jeg det er slik at jeg tror vi nærmer oss historiens avslutning, og da skal vi gjøre sånn som Jesus har sagt. Vi skal løfte våre hoder, for vi har et håp som bærer, og Jesus har sagt at om himmel og jord forgå, så skal hans ord aldri i evighet forgå. Da har vi det som holder og som bærer. Og det skal gi grunn til frimodighet. Frimodigheten hos oss skal aldri ligge i hvordan vi har det, eller hvordan det nå enn måtte være i samfunnet omkring oss. Frimodigheten skal alltid ligge i Guds ord og i hva vi eier hos Jesus. Tusen, tusen hjertelig takk, Jan Bygstad, prest i Delk, Bergen, altså, for din innsikt og dine visdomsfulle ord, og hjertelig, hjertelig tusen takk for at du beriker vår sending her på Midt på dagen med ditt nærvær og din kunnskap. Takk for din bibeltro forkynnelse. Må Gud velsigne deg rikelig i den tiden du står i, og den tiden som kommer, i Jesu navn. Amen. Takk for det, og jeg ønsker om en riktig god dag til dere også, og til alle seere og lyttere. Tusen, tusen hjertelig takk. Og med det så spiller vi en sang, og da kan vi gå til Jeremy Camp med Getting Started. Vær så god. Ja, det var Getting Started, det med Jeremy Camp, en av mine favorittartister. Og noe annet som jeg koser meg stort med, det er en kopp kaffe og kanelbolle. Jeg skal ikke friste dere så veldig, men det er også en kjær favoritt av meg. Så når det er litt pauser, så tar jeg meg en liten bit der. Dere, vi er så heldig at nå har vi med oss lederen for Israel-kanalen. Hjertelig, hjertelig velkommen, Håkon Sengsvold, direkte fra Israel.
Hei, hei. Hører du meg? Jeg hører deg så godt, Håkon. Du ser jo fantastisk ut i fantastiske omgivelser. Hvordan har du det i Israel? Ja, altså nå hører jeg at lyden sprekker veldig opp på det du sier, men jeg forstod at spørsmålet var hvordan vi har det i Israel, og så jeg kom jo i går kveld da, og startet å jobbe i dag, og har gjort et intervju i Jerusalem med Jerusalem Jane, og det var veldig hyggelig å se henne igjen, og akkurat nå så er jeg i stedet som heter Betania, som er pinsevennenes arbeid for Israel, hjerte for Israel, deres base her i Mevaseret Sion, også utenfor Jerusalem. Vi skal straks gå i gang her med å gjøre et intervju med Aileen og Frode, som er bestyrerpar her nede. Så spennende, Håkon. Og du, jeg må jo bare stille deg det spørsmålet. Nå er det cirka 4 måneder siden du var i Israel sist, og hvordan opplever du det å være tilbake? Det er krig i landet fortsatt. Hvordan kjennes det på kroppen å være tilbake? Du var der forrige gang, da var det jo, dere hadde akkurat avsluttet denne løvhyttefesten og hatt med en reisegruppe. Hvordan opplever du det å være tilbake? Ja, altså det store som har skjedd her er jo denne krigen som har rast nå siden 7. oktober i avslutningen av Løvhyttefesten. Og vi forlot med litt sorgtungt hjerte på grunn av det som skjedde. Men det er veldig godt å kunne være tilbake igjen her i landet og kunne være med og vise sin støtte og sin kjærlighet til Israel og det jødiske folket. Så nå er det jo noen dager her som jeg skal gjøre en del på Israel-kanalen. Og i tillegg så skal jeg også være med på en tur som Erik Selle og Africa Israel Initiativ har i Senesat, som går på å vise solidaritet med landet og blant annet besøke en god del spennende steder, sånn som Kfar Aza nede utenfor Gaza-stripa, og høre på en del foredrag og møte folk i Knesset og få brief fra IDF og muligens også treffe noen av de sårede soldatene og en del av de pårørende fra de som ble drept og kanskje er bortført av Hamas på Gaza. Så jeg ser veldig stort frem til det og håper at vi skal få en veldig godt opphold her nede vi kan ta med oss hjem til Norge etterpå. Så flott, så du har full program altså i de dagene som du skal være der nede, Håkon, og været, hvordan er været? Nå fikk jeg ikke helt med meg spørsmålet. Er det deilig og varmt? Hvordan er været der nede? Ja, så nå er vi ute og sola skinner, og det er vel cirka 15-16 grader her oppe utenfor Jerusalem med Mevaseret Sion, og vi er jo ca. 800 meter over havet, sånn at det er litt kjøligere her enn det der nede ved Tel Aviv for eksempel. Der tror jeg det nok bikker over 20 i dag. Og så er det litt sånn kjølig da når du kommer inn i skyggen og at det blåser litt. Men det ser veldig fint og herlig ut, og jeg bare tenker liksom med det, på dere som må slite med kuldegradene der hjemme, så er det kan jeg bare hilse og si. Så deilig. Men du, Håkon, du har jo virkelig hatt Israel i ditt hjerte i mange år nå, og jeg må jo bare spørre, når landet nå er i krig, hvordan er stemningen der du er nå, som du sier at du er rett utenfor Jerusalem? Kjenner man på liksom atmosfæren at det er krig? Altså nå kom jeg i går kveld, så har jeg liksom ikke fått enda rundt det du spør om. Men jeg opplever jo på bakgrunn av informasjonen jeg har fått, at det en del er jo veldig preget av det som er å komme igjen etter 7. oktober. Hvordan dette konkret kommer til å vise seg, og hvordan man vil takle dette her, vil jo bare fremtiden vise. Men i alle fall, landet står samlet i kampen mot Hamas og mot terror, og de ønsker framfor alt å få slutt på terrorismen, og at disse gisslene som fortsatt er fanget på Gaza skal slippes fri.
Herlig. Flott. Har du inntrykk av at det er noe særlig turister i landet nå? Ikke med meg hva du spurte om. Har du inntrykk av at det er noe særlig turister? Er det noen som drar til Israel nå for tiden? Jeg klarer ikke å høre. Det sprekker opp i lyden, forstår du, så jeg har sliter litt med å høre hva du sier. Men vet du hva, da lurer jeg bare på om vi takker for at du er med, og for den jobben du gjør for Israel-kanalen, og bare ønsker deg et vellykket og trygt opphold i Israel, Håkon, og hjertelig tusen takk for at du kom med, og selv om det er litt dårlig dekning, så har vi blitt velsignet av ditt nærvær, og vi bare velsigner deg i Jesu navn. Takk for at du ble med litt her på Midt på dagen i dag. Takk skal du ha. Gud velsigne dere. Flott, altså. Og dere som følger Israel-kanalen, altså kanalen i kanalen, får jeg vel nesten si, dere kan glede dere til å følge Israel-kanalen videre og de programmene som Håkon Sengsvold er med og lager nå, og de menneskene som han treffer, de skal dere også få treffe gjennom TV-ruta. Jepp, jeg lurer bare på om jeg må gå til den vante posten og ønske folk gratulerer med dagen. Og så må jeg finne ut hvem som har navnedag i dag. Og det kan jeg fort vekk gjøre hvis jeg går inn på, skal vi se, dagsdato. Hvem er det som har navnedag i dag? Det er Lone og Leikny. Det var jo Lone, Abelone av Apollon, Magdalene, Magdalena, og Leikny, leiker eller våpenleik, eller ny betyr det. Så Lone og Leikny, hjertelig gratulasjoner med dagen deres. Hvis dere feirer navndag, så er det en morsom event, kanskje. Og så må jeg si gratulerer med dagen til dere som har bursdag! Hurra for deg som fyller ditt år. Ja, må hun leve, eller ja, må han leve. Og gratulerer til deg som har bryllupsdag i dag. Og så må jeg jo si gratulerer med morsdagen som kommer på søndag. Så dere ektefeller og menn, ikke glem å kjøpe blomster eller konfekt, sjokolade til deres fruer, hustruer. Og med det så tror jeg vi skal spille den koselige, vi har jo en sånn hurra for deg låt, har vi ikke det, Nick? Vi kjører den, vi, og hjertelig gratulasjoner med dagen til deg! Hurra for deg som fyller ditt år, ja deg vil vi gratulere. Alle i ring omkring deg vi står og ser. Ja, det var litt av en nyttårsfeiring det, så bare kos deg, du som har bursdag, bryllupsdag og navndag, eller hva det er enn du måtte feire, så bare feir med måte og brask og bram, og bare nyt denne helgen som er nært forestående nå snart. Dere, vi har jo også en naturfilosof her i huset, og denne gangen som han har gitt oss en liten filmsnutt, så skal det handle om dynamitt, og teksten lyder «Kos deg på tur, men vit at du har med en håndgranat i sekken». Vær så god, se på denne. Naturfilosofen.
Ja, som du ser her, så var dette her en veldig vakker idyll med ørretfiske og skikkelig koking på primus, og bare idyll alt sammen. Litt dårlig vær da, det var jo det, men det er slik vi liker det. Men det er noe som er litt greit å vite, altså, for jeg er ikke sånn, den typen som liksom skal springe rundt og si farlig, farlig med allting og sånn. Slett ikke, jeg er absolutt ikke sånn av natur. Eller liksom formane deg og si fy fy, det er farlig, og det er farlig, og det er farlig. Men den Primus butanboksen, hvis alle har hatt med det på tur, noen smører ski med sånne bokser, smelter av boks og sånn, andre lager mat på den, alle har vært borte i de der små turboksene, vet du, som man lager mat på. Men det er noe greit å vite i hvert fall, at hvis du legger den fra deg i snøen, og den ruller ut i bålet, eller blir liggende for nære bålet i glørene og sånn, så er det en sjokoladenatt uten sidestykke. Og hvis det begynner å brenne i huset ditt hjemme, så må du for all del si fra hvis det er røykdykkere som skal inn, og du har turutstyr hvor de boksene ligger. For det er, når de varmes opp, så er det er håndgranater. Så det finnes ikke noe bedre måte å forklare det på, enn bare å bli med meg til brandvernkurs, og se hva som skjer når en sånn boks ligger for nære. Dessverre, med et iPhone-kamera, så blir inntrykket veldig dårlig. Men trykket blåser nesten brillene av deg. Vær så god. Se der, ja, det var litt av et smell. Fytt i grisen, hørte jeg han sa der, og jeg håper ikke det var grisen som gikk i lufta, men uansett, vær forsiktig med disse boksene. Ja, vi har jo en quiz gående, og det er mange som har svart på quizen allerede, og det er mange som har svart rett, men bare fortsett å sende inn, så kan dere være med i trekningen av denne flotte boka, Den hellige ånd i vår tid, skrevet av Jarle Valdemar og Sten Sørensen. Ja. De er pastorer begge to, eller i hvert fall Sten Sørensen har vært pastor i mange år, og Jarle Valdemar er hovedpastor i Philadelphia kirken Drammen. Begge har skrevet flere bøker, og denne boka handler altså da om den hellige ånd, og 5 punkter tar den for seg da, hovedpunkter, og det er å være kulturrelevant og åpen for den hellige ånd, åndens frukt og åndens gaver, åndsdåp, åndsfylde og tungetale, Den hellige ånd i det alminnelige og nøkler fra pinsevekkelsens historie. Så den er sikkert spennende å få med seg. Skal vi lese litt det som står i første på, hva skal jeg si, på permen her. Plutselig står det her. Dette er fra Apostlenes gjerninger kapittel 2, vers 2-4. Plutselig kom det en lyd fra himmelen som av en mektig stormvind, og den fylte hele huset der de satt. Så viste det seg delte tunger for dem, som av ild, og de satte seg på hver enkelt av dem. De ble alle fylt med den hellige ånd og begynte å tale i andre tunger, ettersom ånden ga dem å tale. Det er innledningen altså, eller det som står på permen. Så bare fortsett å svare på spørsmålet, og denne gangen så lyder spørsmålet som følger. I hvilken elv døpte Johannes, døperen Johannes altså. Vi vet at han var sønn av Elisabeth og Zakaria, og han var en røst i ødemarken som forberedte folket på å omvende seg. Så da er det sagt og gjort, og tiden flyr faretruende fort av gårde. Jeg lurer på om vi skal ha en ny sang, ja. Da tar vi kanskje We Believe med Newsboys. Vær så god. Wow, herlig trommespilling der. We believe, vi tror på Gud, Faderen og Den hellige ånd med australske Newsboys. Dere, jeg tenkte å bare snakke litt varmt om konferansen som pågår nå på Travkroa heter det jo egentlig, men Visjonskirken.
Det er jo inntatt av Visjon Norge, og det er jo der Visjon Norge har møtene sine. Så nå pågår det jo en konferanse med Stephen George, en helbredelseskonferanse. Og hans kone, Margaret, er også med på denne konferansen. Og ja, det er, hvis du ikke vet hvor det er, så kan du finne det. Det er i Drammen, og det er Buskerudveien 200, altså. Og det som jeg vil si, jeg har jo tolket for Stephen George før, og jeg har jo tolket for han nå igjen, og jeg bare synes det er så fantastisk. Hvert eneste møte er helt unikt. Du vet at Jesus møter deg akkurat der hvor du er, og den forkynnelsen er utrolig profetisk. Og etterpå, når ettermøtet begynner, når han er ferdig å preke, så har han jo profetisk betjening. Og i tillegg kaller på det som ikke er, som om det er til. Så dette er fantastisk trosoppbyggende forkynnelse også. I tillegg har han alltid morsomme historier på lager, så dette er verdt å ta turen. Det skal være i kveld og i morgenkveld, altså fredag kveld og lørdag kveld. Og så tenkte jeg at jeg ville nevne en hjemmeside som Øyvind Kjærland Svensen snakket om når vi snakket tidligere i dag om det å bli fri fra homofile følelser, samkjønnede følelser. Så har vi, så var det en, altså han er med i denne, hva skal jeg si, det er kanskje ikke en organisasjon, men jo, det tror jeg kanskje det er. Til helhet, altså. Og de har en flott hjemmeside der hvor det står «Ønsker du noen å snakke med?» Og dette er en et tverrkirkelig kontaktforum for seksualitet og kristen tro. Så trenger du noen å snakke med hvis du går og bærer på følelser til det samme kjønn og synes at dette er vanskelig og vet at dette er ikke det Gud har kalt deg til. Men allikevel så kan det være at vi kjenner at vi har en torn i kjødet, og da trenger vi utfrielse, forbønn og noen å snakke med. Fordi det er vondt å stå alene om sånne ting. Så derfor vil jeg bare vise dere den hjemmesiden. Igjen kanskje, aktuelt her, litt aktuelt stoff også, høringsuttalelse, lovforslag om forbud mot konverteringsterapi, det har vi jo snakket litt om i dag. Så ja, jeg ville bare vise deg den, til helhet altså. Jeg lurer på om vi rekker å spille en sang til. Du sender inn svar på quizzen, og så er vi ved å avslutte snart, men da skal vi få høre en sang av Philadelphia lovsang, og de synger om den ufortjente nåden. Ufortjent, vær så god. Amen. Ufortjent er din kjærlighet til oss, sang Philadelphia lovsang der. Dere, da gjenstår det bare å trekke en vinner, og det har jeg gjort i mellomtiden her, og denne gangen så ble det Eva Vikran fra Moelv. Gratulerer til deg, Eva. Du har da vunnet denne flotte boken. Den kommer til deg i posten. Og med det så gjenstår det bare å si svaret. Det var jo Jordanelven selvfølgelig, og det hadde dere svart alle sammen. Jeg ønsker dere en velsignet helg, og nyt alt det som nytes kan. På dagen.